Brødrene Ylvisåker er fulle av selvtillit før de tar med seg showet Ylvis 3 til Drammens teater. Det er et forrykende haleball innen underholdning. Brødreparet har allerede hatt stor suksess med denne forestillingen, og publikum kan se fram til alt fra heftig sirkusakrobatikk til en helt spesiell versjon av Pingu Show. Det som er litt deilig med denne forestillingen her, er at det er på en måte første gang vi virkelig kan stå for det vi, altså innholdet der. Ikke det at vi ikke kunne gjort det før, men denne gangen så har vi på en måte bare stått på vårt hele tiden og sagt at sorry, vi vil ha det sånn som vi vil ha det. Komikerne har opptrådt i Drammen flere ganger tidligere, og gutta sier de liker seg i Elvebyen. Vi har spilt i Drammen før, og har hatt veldig god erfaring med drammenser, så jeg tror vi er på en god wave. Mm. Det er sånn som jeg sier i hver by. Men akkurat i Drammen, så mener jeg. Og det er sant. Ylvis-brødrene skal ha 4 forestillinger i Drammen i begynnelsen av september. Og brødreparet har følgende melding til alle som tenker å ta turen på showet. Drammen teater er jo et nydelig sted. Altså, det er et fantastisk teater. Snakk om å ikke spare på veluren. Og om folk sitter og tenker at de der kråkene der vil ikke gå og se på, så ta nå og kjøp en billett likevel bare for å se på teater. Teater, ja, altså. Kan du gå etter 5 minutter?